Vi er på Sortimo Innovation Park, som er ikke bare Europas, men verdens største ladestasjon. Det er helt sinnssykt kult her. We have 72 DC fast chargers, and our chargers are divided into 12 Tesla superchargers and 60 charging points of our own. The charging points under the roof are providing charging power up to 300 kilowatts and more. So this is one of our slower DC chargers, but it's a very flexible charger. And when you pull at the charging points, you see it's very flexible in order to reach the charging point of your vehicle. So these are the so-called mushroom chargers, and here you have the opportunity to free positioning of your vehicle. So with these large wires, you can always reach the charging point. So a charging point without limits. Og her på Sortimo Innovation Park så kan du ikke bare lade personbilen din, du kan også lade bussen din. Man kan gjøre her at du kan plukke laderen inn i bilen, og så lader den sakte. Så må du notere deg et lite nummer på laderen, så går du inn i det som ser ut som en slags bensinstasjon, en veldig fancy bensinstasjon. Sier da nummeret her i kassa, og da får du tilgang til alle effekten på den laderen du har plukket inn. Og så kan du betale med kort. Så det er vi glad for. Jeg må jo virkelig si at dette er en fantastisk innovasjonsstasjon som vi er på nå her da. Det er jo som sagt mye mer enn bare lading her. Her har du lekkere, ferske bakevarer. Det er jo utrolig lekkert der inne. Jeg kan jo nesten si at det minner litt om den norske operan. For å gi det mitt skryt, så er det et kjempefint uteområde her også, med en slags park som man kan gå ut i. Får seg litt deilig frisk luft og strekke litt på beina. Man har kjempefine boots som man kan sitte i. For seg selv, som er runde, veldig lekkert. Og bak her også en liten lekeplass for barna. Så dette er virkelig top notch. Du vet sikkert at vi elbilforeninger er veldig opptatt av at prising skal være veldig synlig. Her er vi noe å lære. 59 eurocent per kilowattimer. Ikke noe oppstartsfi, ikke noe tidsprising. Du lader, og du betaler for akkurat de kilowattimene du lader for. Next 5 to 10 years, we think the electromobility fully arrives here in Germany, and then we have the opportunity to expand the park up to 144 charging points